Velkommen til Fremskrittspartiet. Vi setter stor pris på at du har valgt å bli med på laget vårt. Din støtte betyr mye, og jeg håper du vil engasjere deg i vårt politiske arbeid. Sammen så kan vi skape mer frihet for enkeltmennesket, med fokus på trygghet, omsorg og økonomisk handlefrihet for alle. Vi er et parti som setter enkeltmennesket i sentrum, og vi jobber hver dag for å gjøre Norge tryggere og friere. Vi håper du vil være med og kjempe for dette. Du kan lese mer om vår politikk og finne ditt lokallag på våre nettsider, frp.no. Ikke nøl med å ta kontakt dersom du har spørsmål, eller du ønsker å engasjere deg mer. Takk for at du meldte deg inn i Fremskrittspartiet. Vi ser frem til å jobbe sammen.